Ja, da vi her i Ingenstrand, cirka 15-20 minutter sør for Oslo. En av årets location for kvalifisering til VM i dødsing. Tårnet har du bak meg her, det er ganske nøyaktig 10 meter. Som du ser, nå er vi her på kvelden. Kanonfint lys på kvellingen. For filming, så vil jeg anbefale å stå nede på Svarberget der. Det er veldig bra, og du får en god vinkel. Så da får vi gå og teste tårnet. Som du sa, god sats, godt tilløp. Ja, ingenting negativt å si. Så her er bare å komme, kjøre så mange døds du kan, vis oss ditt beste døds, sånn at du kan kvalifisere deg til VM i dødsing.